Ja, altså det er min tur til å ønske god helg, ikke sant, fra Sunnjørsøra, ja. Og det er da 17. mai, ikke sant, og da må vi ha en lyrisk postulær tilnærming, ikke sant, ja. Altså, men hva skal vi bruke? En Wergeland, kanskje? Altså, jeg i dårlig lune morgenblad, ja. Den jeg har brukt mange ganger. Wes Eders penner i journalister, som insekters stikk i muslingen, ja. Avler fornærmelser, kun perler i mitt indre. Der en gang skal pryde mitt ånds diadem. Det er gode metaforer, ikke sant? Metaforiske søyler, men det er jo snart 17. mai. Ja. Og vi må litt, her er jo første halvdel av 1800-tallet, vi må litt tilbake til 1700-tallet, ikke sant? Ja. Da begynte en gryende nasjonalfølelse å bli veldig sterk, ikke sant? I det norske selskapet i København, som da møttes på Madame Djurs vertshus, ikke sant? I Læderstredet i København, ja. Det var mye sentrale folk her. Det var Johan Herman Wessel. Han skal jo komme tilbake til senere, vet du, ja. Kjærlighet uten strømper, og det går an å ha kjærlighet uten strømper, ikke problem der, ja. Jonas Rein fra Øksendal, ikke sant? Han skulle bli biskop i Bergen, men han var så kontroversiell at han fikk ikke jobben, ja. Så det er ikke bare humortannlegen som har vært borti kontroversielle Øksendalinger, men ikke si noe til kjæringa hans. Og så har vi da Johan Nordahl Brun, biskop i Bergen, ikke sant? Som skrev Norges første nasjonalsang, ja. For Norge kjempers fødeland. Han var da selvfølgelig fra Trondheim, Byneset. Det skulle bare mangle, vet du. Skal få til noe i Bergen, så må du importere trøndere. Den var mye artigere enn den vi har i dag. Den gikk noe sånn som den her, at Norges skål, den kalte jeg. For Norge kjempers fødeland, ved denne skål ut tømme. Og når vi først får blod på tann, vi blott om frihet drømme. Dog vågner vi vel opp en gang, og bryter lengsler, bånd og tvang. For Norge kjempers fødeland, ved denne skål ut tømme. Altså det var mye mer livsbejane enn den gørre, kjedelige, hjernedøde sangen du har i dag, vet du. Ja. Så kom jo der Bjerregård med Sønner av Norge. Andre verset på Norges skål, det er jo fenomenal, det. Det er en melding til dere som er skåret så kontrollerende, ikke sant? Og skål for deg, min tappre venn, og for det norske piker. Og har du en, så skål for den. Og skam for den som sviker, og skam for den som elsker tvang, og hater piker, vin og sang. Og skål for deg, min tappre venn, og for det norske, det piker. Det er sånn det skal være, vet du, ja. Og så kommer 1800-tallet, da, vet du, med... De hadde jo ikke noe humor i hele tatt. Det var ikke en komedie som var skrevet. Kanskje med unntak av Per Gynt, da. Men Ibsen, Henri Ibsen, som heter på fransk, vår store dramatiker, han hadde jo et eller annet, da, vet du. Og dette diktet, det skrev jeg noen Ivers og Iversen. Den største spilleren i norsk historie, ikke sant? Gikk av. Den går sånn. Ja. Jeg ble nesten rørt. Vår største spiller, jeg fulgte til grunnen. Ja. Farvellets rester tok nattevinden. I tifold øde lå banen og bruset, ja. Hvor spillet hans med nyss beruset. Det var en gest kun for natten den sorte, ja. Han var en gjest kun, og nå er han borte. Men det minnes han som den største spilleren. Og sånn er jo livet, da, vet du. Men det er jo snart nasjonaldag, jeg vil ønske dere all mulig hell og lykke på 17. mai. Og poenget er, jeg har skrevet en alternativ nasjonaldag, som da er nasjonalsang, ikke sant? Som er mer up to date, og den skal Ole Paus få synge, min favorittartist. Så Ole, er du klar? Veldig hyggelig å synge Nils Arne. Hva er det står her? Nils Arnes nasjonalsang. Ja, jeg kan ikke synge og spille, men jeg skal gjøre så godt jeg kan. Hva er det står her? Ja, vi elsker angrepsfotball. Godfotteori. Postulater, fundamenter, spill, filosofi. Elsker det å vinne ligaen hvert år. Og vi elsker det å finne frem dit målet står. Og så er det, før vi tar det siste trinnet. Champions League, pokalen blir vår. Det er noe helt fenomenalt. Jeg tror kanskje den passer best 16. mai. Så ønsker jeg alle sammen en god 17. mai og en god fotballkveld 16. mai. God helg fra Sunnhaldshøra.